God lørdag og velkommen til Leangen Travbane skal du være, hvor vi den neste halvtimen skal se 7 V75-løp fra Trondheimsarenaen. Fine løp på papir og ikke minst en veldig spennende V75-meny som i hvert fall i forkant ser ganske så vanskelig ut. Hvor mye penger som utbetales, det må vi vente til etter V75-7 for å få med oss. Sportslig sett så begynner vi med et ok løp. Emir Labros, han tjente nesten 600 000 i fjor og vant flere løp, tok steget inn i eliten. Han favoritt i V75-1, men det fra spor 8. Det Emir Labros og Magnus Tein Gundersen favoritter. Vi i gang med dagens tredje løp. Fram ut fra start tre Longcatan over fire Crimson Pirate. Det fire Crimson Pirate som tar føringen. I ledringen da igjen Migration, først i annet spor, tre Longcatan over. Via tredje spor kommer fem Jackaroo. Han utvendig øyeblikket for to Speedmeister. Tredje utvendig ni Fux Pride, deretter ti Obi. Fram på innsiden av 6 Baritron, utvinner den bak den 7 The Last Ticket, avslutter i 8 Emil Labros. Første fem passeres etter 13-7 for 4 Crimson Pirate. Har da i sin rygg en Migration i tredje innvendig 5 Jackaroo. Første i annet spor 3 Longcat Hanover, fjerde innvendig 6 Baritron. Han utvendig for 2 Speedmeister. Femte innvendig har vi 7 The Last Ticket. Tredje utvendig da for 9 Fux Pride. I fjerde utvendig 10 Obi. Avslutter det gjør favoritten 8 Emil Labros når de svinger inn på oppløp for første gang. Fortsatt da med 4 Crimson Pirate i front. Har en Migration i rygg. 1000 passeres etter 18-3. Runden igjen til mål da for 4 Crimson Pirate med en Migration i rygg, utvendig den 3 Longcat Hanover, han utvendig 2 Speedmeister, i tredje innvendig 5 Jackaroo, fjerde innvendig for 6 Baritron, tredje utvendig har vi 9 Fux Pride, i fjerde utvendig 10 Obi, femte innvendig da for 7 The Last Ticket som følges av 8 Emir Labros, som nå går ut i annet spor ut mot siste bortre langside. Ut i tredje spor da med 8 Emil Labros, der 4 Crimson Pirate fortsatt i føringen med 3 Longcat Hanover på utsiden, 2 Speedmeister i annen utvendig. Fortsatt da i ledryggen en Migration, vi har 500 meter igjen av løpet. 4 Crimson Pirate, 3 Longcat Hanover, i ledryggen en Migration, annen utvendig 2 Speedmeister. Tredje utvendig for 9 Fux Pride, i tredje spor utvendig den 8 Emir Labros. Inn på oppløpet, 4 Crimson Pirate med 3 Longcat Hanover nærmest i annet spor. Nå angriper 2 Speedmeister, lenger ut forsøker 8 Emil Labros. Men det 4 Crimson Pirate fortsatt der foran som stikker unna litt. 4 Crimson Pirate med lengden til 2 Speedmeister. Det Ragnhild Bjørnbett, 4 Crimson Pirate som tar hjem dagens tredje løp fra 2 Speedmeister. Går det an å spørre med et ord? Ja. Ja, du skal få et par sekunder. Hvordan var det her, Trude? Det er vanskelig å snakke nå, men å lykkes på en sånn dag, det var helt fantastisk. Altså, for en høst du har hatt da, med dine hester. Ja, det har vært helt fantastisk bra. Gud, hjelp. Du, Bjørnbett etter varming i dag. Ja, jeg var ikke fornøyd. Nei, jeg var ikke fornøyd. Nei, så jeg måtte liksom snakke litt med den og ta den vogna og liksom stod skal du litt, og det pleier jeg ikke å gjøre, og tenkte jeg, nei,
Men fy faen, det var bra. Hva er det for en form du har finnet på nå? Nei, jeg vet ikke. Jeg har en gården her og tusler og spiser mat og rir ture og rir i gallopp. Og... Så ja, det er bra. Men nå må jeg gå til han. Skal du få lov til. Gjør i gang med dagens fjerde løp. Fire Buvoll kos kjapp ut og tar føringen. Får bak seg en Livat. Utvendig den to Agaton Fax. Ned i annen utvendig tre Versle Jerva. Galopperer to Agaton Fax. Galopp også for 12 Sirikit. Galopperer også 10 Jan Livar ned mot første sving. Galopp 9 Solfax. Mange galopper da i startfasen av dagens fjerde løp. Fire Buvoll kos derimot feilfri ut på første bortre langside. Galopp i tredje innvendig for tre Versle Jerva. En Livatta i lederyggen. Uten den nå 11 Skjeggevinna som sendes fremover til fire Buvoll kos som passerer første fem etter 34,1. Fire Buvoll kos da med 11 Skjeggevinna i ryggen. Livat i tredje innvendig først i annet spor. 8 Jerveprinsessa. Tre Versle Jerva er disket. Han utvendig sitter favoritten i V75-spillet, nummer 7, Stina Mi. Tredje utvendig da for 13, Reins Olise. Inn på oppløpet for første gang. Trøblemet har igjen gjør 12, Sirgit litt lengre bak i haugen. Skal opp mot passering første tusen da, med fire Buvoll kos i føring. Passerer etter 32-2. Fire Buvoll kos med 11 Skjeggevinna i rygg, 8 Jerveprinsessa først i annet spor, via tredje 7 Stina Mi, annen utvendig for 13 Reins Olise. Lukker da tilbake til en Livat som bak seg har 5 Lyngsmaja. Utvendig den 10 Jan Livar som i sin rygg har 14 Odd Hera, via tredje spor forsøker 15 Holst Pil og 9 Solfax. Ut på siste bortre langside med fire Buvoll kos i føring, galopp 7 Stina Mi. Fire Buvoll kos da med 11 Skjeggevinna i rygg, 8 Jerveprinsessa først i annet spor, annen utvendig for 13 Reins Olise. Nærmer de seg bakfra. Vi har drøye 500 meter igjen av løpet. Fire Buvoll kos fortsatt der foran. Rykker til seg en lengde nå til 11 Skjeggevinna, 8 Jerveprinsessa ned i siste sving, med annen utvendig fortsatt 13 Reins Olise. Opp som femte hest da kommer 5 Lyngsmaja. Inn på oppløp så er det 4 Buvoll kos som har stukket unna med en 10-15 meter, forsøker å ta opp jakten, gjør 13 Reins Olise, opp som tredje 5 Lyngsmaja. Det er fire Buvoll kos der foran med en 15 meter til 13 Reins Olise, deretter 5 Lyngsmaja, 2 Agaton Fax avslutter bra, men inn mot mål 4 Buvoll kos, Jomar Blekkan tar om dagens fjerde løp foran 13 Reins Olise, tredje 5 Lyngsmaja. Valse.
Vi er i gang med dagens femte løp. To Signadance sprang med ut fra start sammen med fem Hjelmes Lindy. Nil ledryggen med fire Ugarina i et, og en utvendig for seks Janske. Tredje utvendig har vi ti Caprisen i første sving. I tredje innvendig Albarella Rags. Fjerde innvendig for tre Sandria, som søker ut i fjerde utvendig. Femte utvendig da for 12 Saint Florent Decoy, har bak seg 11 Freya Bonanza. Deretter innvendig 8 Euphoria, avslutter feltet, det gjør 7 Circle Line Day. To Signo Dance skal opp mot passering første fem, gjøres etter 17-4. To Signo Dance som på utsiden har fem Hjelmes Lindy. Kommer 11 Freya Bonanza kjapt via tredje spor ned mot stallsvingen for første gang. 11 Freya Bonanza klemmer til ordentlig på to Signo Dance som imidlertid svarer. Ledryggen da får fire Ugarina i ett inn på oppløp for første gang, så trekker 11 Freya Bonanza seg ned i ledrygg. To Signo Dance med 11 Freya Bonanza i rygg. Tredje innvendet da får fire Ugarina i ett. Nå er tre Sandra på vei via tredje spor. Tusen passeres på 20,3. To Signo Dance for da selskap av tre Sandria når hun gjenstår til mål. Han utvendig fem Hjelmes Lindy, tredje utvendig seks Janske, fjerde utvendig for ti Caprisen. Femte utvendig 12 Saint Florent Decoy, bak den 7 Circle Line Day. I ledryggen 11 Freya Bonanza, tredje innvendig for fire Ugarina Jet. Avslutter innvendig, det gjør 8 Euphoria. Mitt på siste bortre langside nå med to Signo Dance i føring. Tre Sandria trekker seg litt i annet spor. Vi har 500 meter igjen av løpet med to Signo Dance i føring. Har nå seks Janske på utsiden via tredje spor. Forsøker ti Caprisen, 12 Saint Florent Decoy. Galopp i ledryggen for 11 Freya Bonanza. Det er to Signo Dance først inn mot oppløp. To Signo Dance med seks Janske på utsiden. Lenger ut forsøker ti Caprisen, 12 Saint Florent Decoy og 7 Circle Line Dame. Det er to Signo Dance med lengden til seks Janske. To Signo Dance, seks Janske. Det blir Roar Valsø. To Signo Dance som tar hjem seieren foran 12 Saint Florent Decoy. Domstarten, Femstensvik Marikken fortsatt favoritt. Vi er i gang med dagens sjette løp. En Vestpolhebe med to Mireldine på utsiden. To Mireldine som trykker til og overtar føringen. Galopp 3 Buås Terna, galopp 7 Drillrosa. Ned mot første sving da med to Mireldine i front. En Vestpolhebe i lederygg. Tredje innvendig 4 Teknoelna. Vest i gang fra 20 meteren 8 Omreblessa, som bak seg har 9 Hjelmes Spika. Deretter 6 Hammerstjerna. Så følger 10 Bjøre Lydia i første spor, ut først i annet spor 5 Stensvik Marikken. Annest i annet spor er 13 Vildeli. Vi går mot passering første 5 som er gjort unna etter 30,9. Innom galoppen har 14 Spik Mira vært. Ny galopp var det også for 3 Buås Terna. Det er 2 Mireldine i føringen foran 1 Vestpol Hebe. Tredje er 4 Teknoelna. Utvendig den kommer da 6 Hammerstjerna, gir han utvendig for 5 Stensvik Marikken. Fjerde innvendig 8 Omreblessa, i femte innvendig 9 Hjelmes Spika, bak den 10 Bjøre Lydia. Inn på oppløp for første gang, da går igjen Vestpolhebe ut først i annet spor. Det er to Mireldine da med en Vestpolhebe utvendig, går mot passering første 1000. Tusen som har gjort den etter 31,8.
Tomir Eldine med en Vestpolebe utvendig i lederyggen 4 Teknoelna, han utvendig 6 Hammerstjerna, tredje innvendig 8 Omer Ressa, i tredje utvendig 5 Stensvik Marikken, fjerde utvendig for 13 Vildeli, femte utvendig 11 Vilmira, i femte utvendig nå 10 Bjøre Lydia, avslutter annet sporet, det gjør 14 Spikmira. Tredje innvendig 8 Omer Ressa, i fjerde innvendig 9 Hjelmes Spika. Bak den har vi 7 Drillros, avslutter gjør 3 Buås Terna. Galopp for en Vestpolhebe midt på siste bortre langside. Det er 2 Mireldine da, med 4 Teknoelna i rygg. Først i annet spor da, 6 Hammerstjerna via tredje spor, 5 Stensvik Marikken med 500 meter igjen av løpet. Via drøye spor lengre bak så kommer 11 Vilmira med en bra avslutning. Det er 2 Mireldine med 6 Hammerstjerna utvendig. 6 Hammerstjerna som går i nærkamp på 2 Mireldine via tredje spor, 5 Stensvik Marikken. Inn på oppløpet, 2 Mireldine, 6 Hammerstjerna utvendig, lenger ut 5 Stensvik Marikken, lenger ut enn det for 11 Vilmira. Det er helt jevnt, 2 Mireldine, 6 Hammerstjerna, 6 Hammerstjerna med et bittelite grep, så kommer 5 Stensvik Marikken, så kommer 11 Vilmira, langt ut 9 Hjelmes Spika, 11 Vilmira har størst fart, det blir Thomas Mjøen, 11 Vilmira, så vidt foran 9 Hjelmes Spika. Vi er i gang med dagens sjuende løp. Fram ut fra start er 3 Seaborn Titanic. Utenifra kommer 6 Call Me Superb, 8 Red Barn. 3 Seaborn Titanic til tetene i første sving har da i sin rygg en 11 Mr. Bited. Mellom hester kommer 10 Master Depan fram. Først i annet spor, hengen ut i tredje spor er 8 Red Barn med som femte hest av 6 Call Me Superb. 8 Red Barn galopperer ute på første bortre langside. Vi går mot en luftig passering første 5 som gjør etter 11-3. 3 Seaborn Titanic da, med press av 10 Master Depan. 10 Master Depan som er i ferd med å overta føringen, så svarer 3 Seaborn Titanic litt, så overtar 10 Master Depan ned i stallsvingen for første gang. 10 Master Depan da foran 3 Seaborn Titanic, med som tredje er 4 Fresh Fiona, er 1 11 Mr. Bited, som fjerde har vi 6 Call Me Superb. Bak den 11 Vacation Queen. 10 Master Depan skal inn mot passering første 1000, gjort etter 15-2. Runden igjen til mål da med 10 Master Depan i føring foran 3 Seaborn Titanic, 1 11 Mr. Bited, fjerde er 6 Call Me Superb, femte på innerspor 11 Vacation Queen, første i annet spor da 4 Fresh Fiona Emmy. Annen utvendig 9 Rodney H. I tredje utvendig har vi 12 Nika, bakerst i annet sporet 7 King & Swing. Ut på bortre, siste bortre langside da med 10 Master Depan i føring foran 3 Seaborn Titanic, ut først i annet sporet nå 6 Call Me Superb. Via tredje spor så kommer 9 Rodney H. 10 Master Depan ut fra lederyggen 3 Seaborn Titanic. Vi har drøye 500 meter igjen av løpet med favoritten 10 Master Depan i føring. 3 Seaborn Titanic på utsiden som tredje 9 Rodney H. Via drøye spor forsøker 12 Nika gjennom siste sving. Innvendig den 11 Vacation Queen. Inn på oppløp med 10 Master Depan har nærmest seg 3 Seaborn Titanic. Da stikker 10 Master Depan og får en par lengder til 3 Seaborn Titanic. Deretter 9 Rodney H. Ut i banen kommer 7 King & Swing med en bra avslutning. Men det er favoritten 10 Master Depan og Noralf Brekken som tar hjem dagens 7. løp. Vinner foran 3 Seaborn Titanic 9 Rodney H.
Vi er i gang med dagens åttende løp. Tre Lysjeborka løser bra. Utenifra kommer fem Snonselda. Fem Snonselda som stikker til tet for bak seg en bleke uldre utførende den tre Lysjeborka. Og er frem også fire Lille Ronja. Annen utvendig blir da for tre Lysjeborka ned i første sving. Tredje utvendig for to Taoelda. På den har vi så seks Philip Lyn som følges av åtte Solbakken Jerv, deretter sju Jardar. Bak den elve Brenne Blissi. Vi skal opp mot passering første fem, da etter 26-1, da overtar fire Lille Ronja. Fire Lille Ronja med fem Snonselda i rygg. Først i annet sporet da, tre Lysjeborka. Tredje innvendig har vi en Blekehuldra, annen utvendig for to Taoelda. Tredje utvendig seks Philip Lyn, i fjerde utvendig åtte Solbakken Jerv. Fram til fjerde innvendig da med 14 Tord Viking. På gang i tredje spor langt tilbake er 13 Krusen. Inn på oppløp for første gang da, fire Lille Ronja har i sin rygg, fem Snonselda, tre Lysjeborka drar annet sporet. Han utvendig for to Taoelda, 1000 passeres etter 29,2. Galopp ble det for 13 Krusen. Det er fire Lille Ronja i føring med rund igjen til mål, fem Snonselda i ledryggen, tre Lysjeborka først i annet sporet. Han utvendig for to Taoelda, i tredje utvendig seks Philip Lyn. Fjerde utvendig åtte Solbakken Jerv. Følges av sju Jardar, deretter elve Brenne Blissi. 15 Jervsrappen, bak den 13 Krusen. I ledringen altså har vi fem Snonselda. Tredje innvendig for en Blekehuldra. Fjerde innvendig har vi 14 Tord Viking. Bak den 10 Søyset Kaiser, 12 Sjø Odin. Fire Lille Ronja i føring med drøye 500 meter igjen av løpet, får nå tre Lysjeborka på utsiden som setter press direkte. Via tredje spor forsøker seks Philip Lyn, har med seg 14 Tord Viking. Langt ut til 11 Brenne Blissi som det butter litt for. Det er tre Lysjeborka som har rykket til seg en lengde til fire Lille Ronja, to Taoelda når vi svinger inn mot oppløp. Inn på oppløp med tre Lysjeborka først, har i sin rygg da fire Lille Ronja, utvendig den to Taoelda. To Taoelda som nærmer seg litt, tre Lysjeborka, to Taoelda opp på siden av tre Lysjeborka. Det er tre Lysjeborka, to Taoelda inn mot mål. To Taoelda eller tre Lysjeborka, det blir meget jevnt mellom to og tre. Uoffisielt to foran tre, tredje ble det jevnt mellom fire og en. Meter igjen til dagens niende løp. V75-finalen, dagens dobbeltdagen avdeling av V4-finalen, hvor åtte Always on Time og Erik Høytomt er favoritter. Vi er i gang med dagens niende løp. To Fernando kjapt ut fra start. Utenifra kommer fem Teddy Boy OK, lenger ut åtte Always on Time. Fem Teddy Boy OK til tet ned i første sving med åtte Always on Time på utsiden. Tre, to Fernando da som tredje, skripper åtte Always on Time ned i ledryggen. Med som fjerdest da, tre My Dream Come True, har bak seg en Little Jack Hanover. Først i annet spor, sju Sisamri. Første fem etter 13 blank med fem Teddy Boy OK i front.
Følges av 8 Always on Time, 2 Fernando som tredje, 4 innvendig 3 My Dream Come True, 7 Sisa med det første i annet spor. Han utvendig for 9 Supreme Sugar, 3 utvendig 10 Looking Superb. Avslutter annet sporet, det gjør 4 Bakmo Bosse. I 50 innvendig har vi en Lil Jack Hanover, avslutter innvendig gjør 6 Brasil. En pigg 5, Teddy Boy Joko, nedover siste bortre langside med 8 Always on Time i rygg. 1000 passeres på 12-7. Fortsatt med som tredje da, 2 Fernando. Setteste fart via tredje spor for 10 Looking Superb som kommer fort ned mot siste sving. 5 Teddy Boy Joko med 8 Always on Time på utsiden. Jutian utvendig, 2 Fernando via tredje spor, 10 Looking Superb. Angriper via tredje spor, gjør også 9 Supreme Sugar inn mot oppløp. Slutt for 5 Teddy Boy Joko, det er 8 Always on Time som overtar. 8 Always on Time som nå utfordres av 10 Looking Superb bak disse 2 Fernando. Det er 8 Always on Time, 10 Looking Superb lengden bak, 8 Always on Time eller 10 Looking Superb. Erik Høytaupen avslutter kvelden med 8 Always on Time som vinner dagens 9. og siste løp foran 10 Looking Superb, 3. 2 Fernando. Grattis. Takk for det. Hvordan var det her? Det var litt annerledes enn jeg trodde, men han er bra. Han måtte gjøre litt i dag og gå fort og to svinger i døden selv ruta på. Han bruker mye kreft, mye skjev og ja, han er fryktelig bra. Tusken er høytomt. Hadde han plan B klar, tror du? Det hadde han helt sikkert. Kjenner han rett, så hadde han det. Hvordan ser du på det når han ikke fikk tet, som var det store ønsket? Seiersjansen minsker jo litt. Han kjører jo fort der, og jeg tenkte som sånn at nå har han gått foran hele tiden. Han hadde kanskje gått til å sitte fast i rygg ledere, men han kjører så fort foran at han kunne sitte lenge, og at han kjører ut nede der var litt overraskende, men det var seiersgivende. Han er... det er fantastisk moro. Bra eiere, bra oppasser, bra kusk, det er veldig bra. Bra trener også. Ja, vi driver på. Gratulerer. Takk for det.